Som vi alle kan se, går pilen rett oppover I Ukraina. I hele Østeuropa! Ikke bare de pelagiske artene som tradisjonelt står sterkt I regionen, men også salget av norsk laks, norsk kveite, norsk skalldyr har økt noe helt vanvittig sinnssykt! Har økt betraktelig. Jeg kan vanskelig forklare dette kun med markedstrender eller økt kjøpekraft. Her må æren gå dit den hører hjemme. Til vår mann I Østeuropa, Fred Andersen! Jævlig bra jobb, Fred! Jævlig bra! Ost eller leverpostei? Nougatti! Og vi leverpostei. Nice! Jeg ganske sikker på at jeg kommer til å gjøre en god jobb I Korea og Japan. Ja, men Fred, det blir ikke deg denne gangen. Vi har allerede bestemt å sende Terje. Terje, han gjorde en strålende jobb med Frankrike. Jeg tror jeg kan gjøre en... Ok. Jeg tror jeg kan gjøre en glitrende jobb I Korea og Japan. Jeg kjenner tallene. Har god kjennskap til kulturen. Jeg tror det rom. Jeg tror vi kan øke salget av norsk makrell og norsk laks betraktelig. Ja. Ærlig talt så gjør du valget av ny representant veldig lett. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Pappa, hva fotosyntese? Fotosyntese, det kan du jo si at det plantene sine måter. Gjør du leksene nå? Jeg har bare litt igjen. Hyggelig, jeg trodde du gikk gjennom leksene hans I går. Jeg trodde du gjorde det. Ta med kjapt, jeg har dårlig tid. Ost eller leverpostei? Ost. Så hva den gode nyheten? Vi skal flytte! Flytte? Hva mener du? Jeg har fått jobben som fiskeriutsending I Øst-Asia. Ok, det går bra, det går bra. Ta noe kjapt, dere, så kommer dere for sent. Ja. Jeg sa til henne at hun kunne få 500 kroner. Vi kommer hjem på 12 uansett. Hei, Trond! Det Hilde, kona min, du må hilse på. Det Trond, han jobber I, med salg av fisk I Brasil. Det? Ja, det stemmer. Den jobben I Japan og Korea? Fantastisk! Du så jævla egoistisk! Du kan faen ikke bare utkommandere oss til Asia! Foten.
kan du faen meg bare bli igjen her. Det, vet du hva? Det gir jeg så inn i helvete! Du klar over hvor viktig den jobben i Øst-Asia er? Fy faen, du er dårlig! Jeg er glad i dere. Ha det. Kos dere på skolen, da. Jeg må begynne å trene igjen. Har ikke satt sånne her innmeldingstilbud nå? Jeg mener jeg har hørt om det før. Trenger ikke å trene, vet du, når du er et fisk. Jeg må ordne håret. Smør meg brødskiva. Ost eller leverpostei? Vær du. Jeg kommer aldri til å reise fra deg, ungene. Dere betyr alt for meg. Fred, er du klar, eller? Ja, jeg skal bare pakke inn maten. Du er bare så fjern noen ganger. Så ikke du kjapper deg, så kommer vi for sent. Nå vil jeg gjerne at du legger deg ned på benken. Så skal jeg ta massere ut stresset i skuldrene dine. Lukk øynene.